Super. Jeg blir ny. Dette er den nye Julie. Jeg går på fester og på klubben. Jeg henger på kiosken og snakker med gutter. Jeg smiler mer og sier morsomme ting så andre ler. Jeg er stilig og frekk. Jeg er en som andre liker. En som jeg liker. Jeg har sluttet å være så redd, nervøs og genert. Jeg har sluttet å sitte hjemme med mamma og pappa når de andre er ute og gjør ting. Snakke med folk, flørte med gutter. No more Miss Nice Girl. No more Miss Boring. Fra nå av er jeg Queen of the World. Det begynner nå. Akkurat nå. Akkurat i det jeg ringer til Tuva og sier... Jeg slenger frem av mobilen. Kinnene spragler av varme, og plutselig er jeg den gamle Julie. Hun som sitter ved PC-en hele dagen og skriver dikt. Dikt. Hun som ligger på senga og hører på lydbok, mens hun gomler potetgull, drikker cola og blir feitere og feitere. Hun som synker ned i sofaen hver fredag sammen med mamma og pappa for bit og nytt på nytt. Som later, som hun ikke hører det, når skrålende ungdommer går forbi ute på gata, på vei til klubben, og denne festen alle skal på etterpå. Hun som sitter inne i friminuttene og hører på musikk. Nei, later som hun hører på musikk. Men har lyden lavt, så kan høre hva de andre sier. Så hun kan innbilde seg at hun er med. Hun som trekker i seg lufta, lukta av aftershave og hårgelé, når hun går gjennom gangene, og forestiller seg at de guttene, de går ved siden av hun. Hun som aldri tør snakke med noen av dem, men tenker intenst på dem når hun er alene. Sånn her vil ikke hun Julie ha det lenger. Hun Julie har derfor lurt foreldrene sine. De tror at hun skal fære på sommerleir, men nei, det skal hun ikke. Hun Julie skal være hjemme alene en hel uke, og hun skal gjøre akkurat hva hun vil. Hun skal begynne å drekke, hun skal kjøre bil, hun skal bli kjent med noe nye, hun skal kysse noen. Planene er veldig gode, planene er mange, men så går det ikke helt sånn som hun har tenkt.